han skulle spille treningskampen når man er her. Ja, når vi bor her, så det er ikke mange lag, så gode lag her rundt omkring. Så det er alltid litt sånn, man er alltid litt rett for fotkamper. Men vi satser på å ha forsvaret godt, og det er så helt over. Første omgang i hvert fall, og han er veldig, veldig godt forsvaret. Andre omgang er stedet litt. Men dere er bedre hele veien. Ja. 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 Det var nesten en sånn god følelse, faktisk. Ja, ja, ja. Det var en god følelse. Det var virkelig, veldig viktig å starte nå denne perioden her med seg. Vi kommer til 9 på rad. Det er 10 nå, det første kampen er 10. For det er 8 utgjørende nå. Vi begynner å si at vi må vinne intensivt. Vi kan ikke ta med mange poeng. Vi må ta gode seire, verken i stort, eller halvdelen eller begge. Vi tar. Ja, kanskje tåler vi en tap. Der, ja. Nummer 17. Victory.